follow me? Why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? You took the part that once was my heart. So why not take all of me? Velkommen til program nummer 4 i All of Me. I dag skal vi snakke om statistikk. Folk jo glad I å diskutere hvor mange innvandrere, for eksempel, det kommer til Norge, og da må man ha noen tall å gå ut ifra. Veldig vanskelig å diskutere dette her uten kunnskap, så vi nødt til å ta en tur ut blant folket. Og det gjør vi nå. Yes! Hvor mange kriminelle tror du sitter I fengsel I dag I Norge? Yes. Ja, det nå sikkert noen tusen, tenker jeg. Mange, mange, mange tusen. Jeg har ikke tall. Prøv å tippe. Ja. 100 000. Det vanskelig, altså. Det jo noen hundre, tror jeg. Ja, nei, jeg noen hundre må det være. Ja, det må vel 600. Være. 600. Det å ordre å si 3 000? Si det. Det sikkert et par tusen. Ja. 200 000. Ja, 5 000. Hvor mange av de tror du utlendinger? 1800. 60%, ja. Mm. Ja. Jeg innvandrere, ja. Dessverre. Ja. Halvparten, kanskje. Halvparten? Mm. Er det 40%? Ja. Ja, 70%. 70% av 5000. Ja. Hvis vi sier det 3000, hvor mange av de tror dere innvandrere? Det har jeg ikke peiling på. Bare tipp. Bare tipp. En tredjedel, for å høres litt smart ut. Ja, men da høres du faktisk smart ut. Ja, for det stemmer. Det riktig? Ja. Hey! To av to. Klok ble jeg ikke. Det håper jeg skal bli etter hvert. Men det var veldig mye forskjellige svar her, altså. Ja, folk vet egentlig ikke hva de snakker om. Tenker, jeg ble overrasket. Du redd for kriminelle? Spørs hvordan han ser ut. Kriminelle innvandrere, du redd for de? Vanskelig spørsmål det der, altså. Det egentlig så mange av de? Har vi noe å være redd for? Og da tenkte vi det lurt å spørre de som skal holde orden på oss, enten vi innvandrere eller ikke. Se her. Jeg tenker vel da at media har gjort en god oppgave. Fordi de har jo skapt en frykt for at det kriminelle rundt hvert hjørne. Ved at alt som har straffesaksmessig bit, det får headliner, som skaper et bilde av at vi lever I en svært kriminalisert verden. Hvordan det å være politi ute på gaten når det plutselig blitt så mange innvandrere? Jeg håper jo nå I 2014 og snart 2015 at vi har utviklet oss med tanke på holdninger og det at vi også med tanke på estetiske forhold ikke på de samme baner som det kanskje har vært tidligere. Vi Norge har blitt et samfunn med mange kulturer som etter hvert sammensmelter. Og vi håper også at de polititjenestepersonene som nyutdannet, og som nå har en langt lengre utdannelse enn hva man tidligere hadde, har gode holdninger I så måte. Har du noen formening om hvordan politiet blir oppfattet av folk fra ikke-europeiske land? Vi opplever jo at mange personer som vi kommer I kontakt med kommer fra områder som har vært I krig, hvor det et styre som totalitært, hvor altså politimakta kanskje har en annen rolle enn hva vi har I Norge. Og at det I det momentet ligger en redsel når det kommer et uniformert personell med erfaringer de har fra sitt hjemland. Hvordan klarer vi å kommunisere at det ikke sånn norske stat bygd opp. Lov og rett I Norge på en måte annerledes enn kanskje det landet de kom fra. Det en stor utfordring. Når jeg var liten, så syntes jeg det var et lite problem, dilemma. Nå vokser jeg opp sammen med hvite, og hvis jeg gjorde noe gærent, så hvem tror de så?
det var jo han lille svarte gutten. Han må vi huske på, ikke sant? Og det var jo, og det lærte jeg av mammaen min. Hun sa at så gjør jeg noe galt, så ikke glem det at det du som blir huskende igjen. Det fordi du mest synlig. Ja. Men, det, ja, og akkurat det, media pleier jo som oftest å gi dere mye bank, da. Og det liksom en helt vanlig sak å si det at politiet ofte rasistisk. Hvilket forhold har du til det? Jeg synes jo det trist. Og jeg mener jo at det, hver dag politiets oppgave faktisk å vise at vi ikke det. Det ikke vår oppgave å dømme folk. Men når vi får melding om noe, så må vi undersøke. Og det være seg om det etnisk norske eller etnisk utenlandske. Og våre statistikker når det gjelder straffesaker og sånne ting, de går jo ikke på etnisitet. Det går på type sak. Det være seg om det vold, vinning eller andre type saker. Nå jo det blitt sånn at der mange utlendinger i Norge, eller nordmenn som vokser opp med annen hudfarge, og noen av de skal vel inn i politiet. Og hvordan blir de mottatt? Altså mørkhudede politimann, hvordan blir de mottatt av publikum på gaten, for eksempel? Vi opplever faktisk rasisme fra publikum overfor våre medarbeidere med en annen hudfarge enn den etnisk norske. Og det som det verste at de faktisk mer utsatt i tjenesten. Fordi altså, politiet forstår til en viss grad at man blir irritert, lei seg, når man blir tatt for et forhold som straffbart. Altså, det forståelse fullt at man ønsker, og ingen ønsker å bli tatt. Og det har vi forståelse for, men vi har ikke forståelse for at den aggresjonen skal gå ut over den som ikke har et etnisk norsk utseende i patruljen. Og det et problem. Og for meg som arbeidsgiver, så det saker som fortløpende vurderes opp mot rasismeparagrafene. Fordi alle har krav på en god arbeidsplass, også politiet, og bør vernes mot slik rasisme. Det god norsk hverdag, ikke god, men god med tødder, hverdagsrasisme som ikke noe særlig glad for. Så det du egentlig sier at hvis det dukker opp, på et sted hvor dere skal gjøre en tjeneste, og dere to type politier, så ofte den med en annen hudfarge som det går utover. Det korrekt. Jeg trodde vi var blitt bedre, som han sa i sted. Vi 2014, snart 2015. Ja. Vi må kunne klare å legge fra oss sånne... det veldig norskt å være imot alt og alle? Ja, det kan vi spørre deg om. Du går jo rundt på gaten og treffer folk fra alle verdens deler, og forskjellige alder, forskjellige typer mennesker i forskjellige sosiale sammenhenger. Den vanlige nordmenn flinkere til å utøve hverdagsrasisme enn andre? Jeg må jo si at du legger stor ære og tiltro til meg som skal svare på et så vanskelig spørsmål på vegne av så mange. Det tror jeg ikke skal bevege meg ut på. Jeg tror at nordmenn generelt er veldig stolte av det å være norsk. Vi antageligvis noen av de flinkeste til å heise flagget uansett hvor vi i verden. Noe jeg synes rett og slett frekt. Altså vi kan ta Spania, hvor det mange nordmenn som bosetter seg. Vi skal selvfølgelig feire grunnloven vår, det ikke det jeg sier. Men det riktig at vi heiser og planter det norske flagg på annen territorie i den grad vi gjør? Reiser Sverige, hvor mange nordmenn har ferieboliger. Det første til å heise det norske flagget på sin feriebolig i Sverige, nordmenn. Det faktisk kanskje et eksempel på måten vi tenker. Altså, vi oss selv godt nok, og vi gjør det faktisk bevisst med å plante flagget vårt overalt. Så tilbake til spørsmålet ditt om vi flinkere enn andre til å vise frem dette her. Kanskje. Ja, nordmenn veldig flink til å være nordmenn. Det de. Ja. God på. Da har vi et spørsmål til du som ser på. Hvem av meg og Jon nordmenn? Tenk deg godt om da. Det svaret skal vi gi i slutten av programmet. Ja, etterpå. Nordmenn sier jo stadig vekk, jeg ikke rasist, men... Så kommer de med en eller annen rasistisk tone. Ja.
Og for å vite om du rasist eller ikke, så må du vite hva en rasist er. For hva en rasist? Hva egentlig rasisme? Det tilsynelatende vanskelig å svare på, men det ikke det allikevel. Altså. For det simpelt enn det at noen betrakter andre, plasserer andre i en slags kategori, hvor man plasserer noen oppe og noen nede, ut fra etnisitet, hudfarve. Rett og slett. Etnisitet og hudfarve. Altså man ganske enkelt klassifiserer folk. Men rasisme sosialt betinget? Er det enkelte grupper i samfunnet sosialt sett som mer rasistiske enn andre? Ja, det det. Altså, det slik, hvis du tenker deg samfunnet som en slags sånn pyramide, hvor det noen der nede og der oppe, så vet vi at de som lenger nede på stigen stort sett utviser mer synlig rasisme enn andre. Men det har sammenheng med utdanning, kunnskap, innsikt, forhold som sprer seg i de lagene som folk hører hjemme. Men så må jeg også si det at jeg tror man ikke skal tro at uten videre svekker rasistiske ideer ved å gi folk utdanning altså, og penger og makt og prestisje. Det gjør de ikke. Det ikke. Sammenhengen ikke veldig klar, men vi vet at utdanning og innsikt av mange grunner demper rasistiske uttrykk. Men kanskje det faktisk det aller viktigste, jo mer nære forhold, individuelle forhold du får til personer som du har liksom klassifisert som noe mindreverdig, jo vanskeligere blir det å klassifisere vedkommende å være rasist, altså, med noen unntak. Jeg har vært med på noen sånne aksjoner med barn som skulle kaste ut av landet. Det går en stund lang tid tilbake dette her, men med datteren min som gikk på en skole hvor det var tilfelle da, men noen ikke-norske, ikke-etnisk-norske som skulle ut, og hvor vi fikk trommet sammen til en sånn aksjon blant foreldre blant annet, og barna tok utgangspunkt da. Og så opplevde vi det at de som jeg ville tenkt hadde vært bortimot rasister, særlig en person, han stilte opp. Han stilte opp, så det suste, han fikk liksom personlig kontakt til de menneskene. Det var ingen som stilte opp for mye som han. Selv om det var helt imot hans politiske ideer og alt det der. De ble valsa ned, altså. Når du slutter å være en kategori for meg, så du et individ. Ja. Det noe helt annet. Har du tenkt på det, Jon, hvor rart det at først kan du være en innvandrer, og så du plutselig et menneske? Ja, nei, jeg har ikke tenkt mye på det. Nei, sett nå at du ser en innvandrer som flytter inn ved siden av deg. Så blir du kjent med han, og da er han plutselig et menneske. Der har du det. Ja. Der har du det, ja. Vi skal snakke litt om asylsøkere. For de jo det grusomt mange av. Og de vil jo vi ikke ha her. Vet vi hvor mange vi egentlig har? Og utrolig mange. Og hva en asylsøker kontra en innvandrer er, for eksempel. Hvor mange asylsøkere tror du kommer til Norge i året? 4-5 tusen. Ja. Var det 83 tusen eller 180? Nei, det vet du, det ja. Tallet jeg har glemt. 3-4. 3-4 tusen? Ja. 8 tusen. 8 tusen? Mm. 17-18 tusen. 17-18 tusen? Nei, 12 tusen. Der er vi inne på nå. Ja. Ja. 1500? Litt lav tippa. Men nei, ja, men da sier vi 10 tusen. Der er den på den igjen. Ja. 10 tusen? 10 tusen. Da er det helt riktig. Altså, Facebook og andre medier så får vi et inntrykk av at det er horder med asylsøkere som kommer vill til Norge og gjerne ha et sugerør direkte ned i statskassa. Man skal være klar over det at ankomstene til Norge har vært veldig stabile de siste 5 år. Prognosen for neste år er på 10 000 asylsøkere. De kommer ikke på grunn av alle de sosiale godene som finnes i Norge. Det er generelt sett ikke derfor de kommer. Hadde det vært det, så hadde de ikke fått oppholdstillatelse. De kommer med en veldig god begrunnelse. De flykter fra, det kan godt være nød, økonomisk nød, sult og så videre, men de kommer stort sett fra konflikter, hvor deres sikkerhet er truet. Og det kan ofte være deres personlige sikkerhet, fordi de heter det og det og har vært med på det og det. Eller det kan være generelt, fordi at deres landsby er angrepet av IS for eksempel, eller sånne ting. Det nemlig et veldig strengt asylinstituttregime i Norge. De går gjennom veldig strenge vurderinger. Det ikke noe summarisk, noen som bare sitter og lefler dette gjennom. Det grundige undersøkelser. Det veldig sterke begrensninger. Du kan ikke ha bankkonto, du får veldig lite penger.
Det er masse sosiale problemer. Du har ikke arbeidstillatelse, for eksempel. Så det er ikke noe dans på roser å være asylsøker. Det er heller svært vanskelig. Hvor kommer da denne her enorme redselen ifra hos norske innfødte om at de kommer her for å ta ifra statskassen, stjele noe som den etiske nordmann regner som sitt? La meg uttrykke meg på godt norsk. Vi er redd for alt. Det er slik at Norge får like mange asylsøknader nå som omtrent halvparten av det som Danmark får for tiden. Men vi får bare en tiendel av det Sverige mottar for tiden. Sverige har en prognose på 100 000 asylsøkere til neste år. Og den prosenten de tar imot, altså som de gir oppholdstillatelse, er omtrent like stor. Så nordmenn, med det antallet som kommer nå, er jo veldig forskånet mot asylproblematikken. Det virker som om man griper fatt i enhver ting som kan være et argument mot innvandring, og da krysser man over en linje, fordi at asylinstituttet er ikke innvandring. Det er ikke der innvandringen ligger. Innvandringen i Norge ligger på EØS og Schengen-samarbeidet. Ja. Norske asylsøkere. Finnes det? Har det noen gang fantes norske asylsøkere? Ja. Vet du hva? Det der er et veldig morsomt spørsmål. Jeg har gått gjennom leserinnlegg i Sverige i 1942, i Riksavisene i Sverige. Og det man ser der, det er at det er nøyaktig samme argumentasjonen mot asylsøkere på det tidspunktet som du finner i leserinnlegg i dag. Men den gangen var det rettet mot disse skittne utsugerne av noen nordmenn som raser inn i Sverige for å ta jobbene fra dem og leve på den svenske sosialstønaden. Det er nøyaktig de samme argumentene, men det var altså i svenske riksaviser i 1942. Med en gang man nevner ordet asylmottak i Norge i dag, så har blant annet pressen bidratt ganske kraftig til at det er blitt et ord som gir veldig dårlige assosiasjoner hos folk. Og jeg tror ikke jeg tar mye feil om det første man tenker på er på en måte et ganske stort, litt slitent signalbygg, et gammelt hotell eller noe sånt som ligger oppe mot tregrensa, og som der inneholder en ganske stor mengde enslige menn mellom 30 og 40 år, med en litt skummel fortid, og de er i hvert fall papirløse, og det er sikkert ubegrunnede mennesker i den grad det går an å være det. Vi har en helt annen konsept på dette. Vi tilbyr boliger, helt normale boliger, til helt normale mennesker, men med en vanskelig situasjon. Der starter en mulig integrasjon relativt tidlig. Og hvis man tenker i tillegg at disse menneskene som søker asyl, de kommer først til et transittmottak i nærheten av Oslo, hvor det blir foretatt en utsiling, sånn at helt klart ubegrunnede asylsøknader blir silt ut relativt hurtig, og det er det man kaller for 48-timersregelen, så betyr det at når folk først kommer til våre ordinære mottak, så er det statistisk sett 70-80% sjanse for at et slikt menneske skal få en oppholdstillatelse i Norge. Hvor mange innvandrere tror du vi har i Norge? I prosent? Å, kjære vakre vene. I prosent? I prosent. Av landets befolkning? Ja, vi er jo cirka 5 millioner, er vi ikke det? Ja, vi begynner å nærme oss 6 millioner nå. Ja, vi gjør kanskje det også. Ja, 10-15%. 20%. 20%? Ja. Ja, det er 1 million mennesker, da. Ja. 20%. 20%? Ja. 40-50%. 8%. 8%? Mm-hmm. Ja. Stensas på pinten. Jeg vet. Vet dere hva jeg synes er rart? I dagens samfunn så er alle kriminelle utlendinger. Man slipper ikke inn en utlending i huset, med mindre det er en vaskehjelp. Spørsmålet er, hvor er det blitt av de etnisk norske kriminelle? Er de blitt snillere? Er de blitt flinkere, så de blir faktisk ikke tatt? Eller sitter de faktisk inne? Er du kriminell? Hvis ikke dere har merket det enda, så har vi forsøkt å avlive noen myter. Og myter er myter. Det kan man ikke mene en masse ting om. Du må vite hva du snakker om. Du må vite forskjellen på en asylsøker
og en innvandrer. For eksempel, hvem av meg og Jon innvandrer? Jon? Jeg norsk. Og adoptert. Jeg innvandrer, for jeg født i USA, og mine foreldre ikke født i Norge. Kan du se forskjell? Mens vi snakker om innvandrere, så har vi en som alle kjenner. Kan vi kalle han innvandrer? Er det lov? Ja, det er lov. Si hvem det er da. Kong Harald. Ja. Foreldrene hans er ikke født i Norge. En god kveld. You see, I'm no good without you. Take my lips, I want to lose them. Oh, take my arms, I'll never use them. Ah, you're goodbye.